brannklinikken holder til der også. I andre etasje her så var det den norske klubbens lokaler, og de nå flyttet litt ut av bysentrum. For det går spennende bra. Det kommer jo faktisk stadig flere og flere og slår seg ned her. Nå kommer jo snart de store pensjonistkullene på teppet i Norge. Og det jo klart at man regner med at denne tendensen til å øke den bare fortsetter. Det har ikke ligget det spanske samfunnet til bytet. Se på palmen her til høyre dere. Viftepalmen. De brekker ikke. En mann merker det. Og så foran oss nå får vi snart et postkortmotiv. Klopp. Det jo anlagt slik araberne anla byen sin med kirkegården på toppen. De døde skulle være nærmest uten. Det var en vinby på Lopp. Inntil slutten av 1800-tallet, det var altså dyrket vindruer på denne åstiden. Men vindrusens herjinger i Europa på slutten av 1800-tallet, den la vingården her øde, så begynte man å dyrke da de tradisjonelle oliven og mandler og sitron. Fjellet til høyre, det en fjellkjede, Bernia-fjellene, som går helt til kysten. Vi sørger for at det ikke kommer noe særlig kald vind nordfra om vinteren. Og nå kan dere se Guadalest foran oss til høyre. Vi kommer og ser det nærmere, skal vi peke på hvor vi går inn i byen. Men vi går altså sammen. Vi sier 120. Og det altså et av Spanias mest besøkte turistmål. Sammen har jo Spania nå 43 millioner innbyggere. Venstre ned på klokketårnet, så er inngangen til denne gamle byen. Og vi kommer da gjennom den døren, inn i byen som ligger bak klippen, og så går vi opp til denne borgruinen, hvor vi finner kirkegården også, helt på toppen av byen.
이분은 저도는 아직까지 조금 중이에요. 지금 이 화이트를 나옵니다. 내니께 이 오브라는 사이런 소 딜룩트 이거 부르신 거군 엔 마음속에 크리스토프 그룹주스 호라이즌룩 메트리에 보트 산타 마리아나 미나우라 핀타
folk är att Bagi Sjövägen till Indien. Men han skulle. Kristoffer Columbus var ju en situation att han visste att jorden var rund. Det var en svärt få personer på denna kloden som var enige på det tidspunktet. Det var där bara 500 år sedan. Jag lurer på vad folk ler av oss om, av 500 år. Men i alla tillfällen, Kristoffer Columbus, han visste att jorden var rund. Han visste att hvis han dro fra Spania og vestover, så ville han til syvende og sist komme øst. Men han ante jo ikke at det lå et helt kontinent mellom Europa og India. Hvorfor var det så viktig å finne denne sjøveien til India? Jo, det var jo krypter og silkekaravanene, som var et utrygt transportmiddel. Man ville ha det over på båter. Det var mye sikrere, mye lettere. Det er Hispaniola i verden. Han reist tre ganger til det nye kontinentet uten å vite hvor han var kommet. Han trodde han var kommet til de to store sjøfartsnasjoner den gangen. Portugal og Spania. De skulle få anledning til å dele dette nye området mellom seg. Men siden Portugal hadde så mange kolonier lenger øst, så tok han en demarkasjonslinje som var den 40. lengdegrad. Og den steg straks akkurat over Brasil, så derfor snakker man selv den dag i dag portugisisk i Brasil, og så snakker man altså spansk i resten av kontinenten. Samtidig så fikk Spania den tysk-romerske keiser i år 1519, Kaiser Karl den 5. Han hadde som hovedmotstander i dette valget Henrik den 17. Av England og Frans den 1. Av Frankrike. Men det var altså Karl som vant, og denne hadde Spania både det tysk-romerske keiserdømmet, pluss at de fikk alle de nye besittelsene i Amerika. Det var altså gullhundreåret for Spania, det var 1500-tallet. Men gjennom 1600-tallet, 1700-tallet, 1800-tallet, så mistet Spania sine kolonier. Og den aller siste kolonien som Spania mistet, det var i 1898. Det var Cuba, de tilgjengte Filippinene samme året. Og Kuba trodde Spania aldri at de skulle miste. Det var kronkolonien. Og Spania hadde i 1898 300.000 militære på denne øya. Inn uten våpen fra Marokkos side, og bare tok denne kolonien. Den har jo fått sin aktualitet i våre dager den også, fordi det er funnet olje på kysten utenfor Vest-Sahara. Og dermed så er det klart at stormaktene er blitt interessert. Både USA og Frankrike er jo der på plass. Og dermed så har vi beduinene i... Ellers så har Spania to byer på den nordafrikanske kysten. Ceuta og Melilla. Jeg husker for et par år siden at det var mye disputt om Persilleøya. Det er kollekt vi har nå til venstre, men vi kjørte forbi også. Og vei opp til Guadalajara. Når det gjelder Benidorm-øya, så er det veldig lett å ta seg over dit med båt fra gamle byen. Vi går hele dagen i disse båtene. Det er jo mange mennesker med økologiske synspunkter som hevder at på dette stadion, hvor vi har så lite vann her på østkysten, så bør vi sørge for å ha vann til utbruket og til utholdningen, og ikke bruke den, ikke bruke vannet på golfbaner. Men en turistby som Benidorm har jo ikke golfbane, og det sier vi, det må byen ha for å kunne møte fremtiden. Så denne får vi altså nå en stor golfbane med fine hoteller her til venstre. En hyllest til Kristoffer Columbus her i denne rundkjøringen.
produserte så en chipart med arabisk. Kommer av at svært mange av de menneskene som kommer fra Afrika, som arbeider i mellom Europa, de bruker denne motorveien her, på vei mot Afrika, så man kan ta båt fra de kante mellom Spania og Afrika. I den situasjonen hvor vi ikke har tid til å vente på processing, får vi slå det ned i 5 vanlige, eller eventuelt 4 eller 3. Det er ikke verdt å lyse kjent med kamp, eller at du vet at du gjør noe.
man jo en tid med veldig økonomisk nedgang, for det var nemlig den som hadde alt jordbruket oppe. Følte som kandidat til Islats kommunevalg. De har anledning til å stemme, men ikke til å stå som kandidat. Så fikk man også en lån som forbød reklame langs landeveien. Men denne oksen fikk også stå fordi firma gikk til sak mot staten og mente at dette var et spansk nasjonalsymbol, og Høyesterett ga dem rett i det. Så denne fikk altså oksene bli stående i Spanien. Det er en rundt. Den grotten vi skal til, det den største i Spania, som grotte betraktet. Det finnes flere grotter i Spania som mer berømt, og som kanskje større og flottere totalt sett. Men når det gjelder denne grotten vi skal til, så det bare ett stort rom. Denne borgen jeg snakket om, den ser du nå foran bussen. På høyden her, det ikke meget igjen av den. Og da skal dere vite at i spanske småbyer så var det vanlig å gå opp på slike borger og hente byggematerialet til sin egen hus. Det var mye lettere å få det derfra enn å få det annet derfra. I Spania under middelalderen så var det ikke uvanlig å se de tre store religionene, jødedommen, kristendommen og islam, leve side om side i byen. Så det ser altså at det tar 100 år å vokse 1 centimeter. Og hvis dere ser opp til høyre nå, så ser vi også et av naturens lunnet, det hullet i fjellet. Det ikke menneskelaget. Laudate omnes gentes.
slik at man kan sile ut krimpen fra veten når det gjelder innvandrere, de som skikker seg vel og som bidrar til at den spanske folketrygd da holdes gående, og de som er ute etter å gjøre kriminelle handlinger. De skal altså raskere nå bli sendt ut av Spania enn hva som har vært tilfellet tidligere. Spania legaliserte også en rundt 700.000 illegale innvandrere nå for noen måneder siden, for å få bukt med problemet og starte fra null igjen. Men allerede nå så regner man med at det er et eller annet sted mellom 120.000 og 200.000 illegale innvandrere som altså ikke blir oppfattet av denne legaliseringen. Problemet er der hele tiden. Å gå og handle på Carrefour. Der går man jo så mye. Og så er det svalt og godt å gå der inne også. Og den Carrefour, den har vi jo da snart på høyre side. Bak et annet kjøpesenter som heter La Marina. Det er småbutikker. Mens altså selve supermarkedet, det er Carrefour. Holder åpnet om 10 måneder i året. Jeg var i vintermåten med pensjonistene når den var utstått. Temaet her oppe til venstre, det er jo de sivilisasjoner som har eksistert
langs Middelhavet gjennom tidene. Men det blir jo Benidorms eneste lovsang. Det er mange økologer som hevder at det å bruke vannet, som er så dyrebart, til å vanne denne golfbanen, er ille. Og man kan bruke det i husholdningen og i jordbruket. Men det er fremskrittet som har vært. Leif Eriksson blir ikke nevnt i stans i storebøker. Det er altså Columbus, som er han som ved en feiltagelse, får vi si, oppdaget Amerika.
Ja, du, det er bare video det. Ja, men det er bra det. Det var veldig lydelig. Skal vi forstå det bare med en gang nok? Thank you.
det den første brikken her, ikke så i kalven da? Vet du noen som skulle av på stasjonene? Ja. Vet du ikke ingen som skulle av på stasjonene? Vil du være med på filmen også?
Har du lyst til å ha lenger, du? Du sätter den då. Det er virkelig vanskelig å få tak i de brillene når man mener Gås Hvor er det vanskelig å se? Thank you.
Thank you.